Jeg reiste hjemmefra, jeg var ung og like glad. En tenåring på veien ut mot livet. Troskyldig som jeg var, jeg dro fra bar til bar. Trodde fest og fart ville lede meg til livet. Til fengsel, institusjoner. Mine drømmer falt i grus. Jeg bare levde i en rus. Jeg var full av håp og illusioner. Jeg ville bare ha det gøy, gøy, gøy. Kan du forstå deg på meg? Det sprudler inn i meg, jeg går på en helt ny vei. En vei fylt av lidenskap og glede. Det var Jesus som ga meg svar, det var Gud som ble min far. Det er sant, helt korrekt, evangeliet. En sang til. Jeg hører susen av regn. For nå tror de susen av regn skal komme over. Det er herre. Men vi må høre det om at og om at. Halleluja, Jesus. Elias satt på Karmel, stopp på vann. Han ventet på det løftet. Forbi, ja, nei, ja, nei. Jesus er en.
herlig å være sammen med dere. Det er godt å se og kjenne at Guds ånd er midt iblant oss. Kjenne at dere er glad. Ikke sikkert alle er så glad, men jeg håper dere kan bli glad før jeg går hjem. Når vi kommer inn i Guds hus, så blir vi glad. Vi kom her for å treffe Jesus, for å høre hva han sier til oss. Ikke her for å lage show. Vi er her for å høre hva Gud sier til oss. Og jeg takker Gud for alle som kommer. Godt å se flere lenge siden sett folk her. Det kommer stadig nye her, og takk og lov for det. Her skal du føle deg hjemme. Der Guds ånd er, der er det frihet. Er ikke det vi lengter etter, friheten? At vi er på. Ja, at vi er på. Når jeg ble frelst, så var jeg ikke frelst. Det var ikke 99%, det var 120% var med. Da trodde jeg var gal, alle sammen, alle som kjente meg før, for jeg var helt gal på andre festing, og dro meg med folk den veien, og hadde alltid på en måte. Men når jeg ble frelst, så møtte jeg Jesus. Da ble jeg redd med. For jeg tenkte at nå er det klikket. Så sa jeg at meg, ja, det klikket, ja, men det klikket rette veien. Og det går ikke an å forstå det her. For jeg levde i 32-33 år uten Jesus på Unge Lise. Så vi var i en verden der, plutselig ble vi tatt ut. Har vi forstått hva livet var med Jesus, har vi selvsagt vært siden vi var ungdommer. Vi har hørt om Jesus var på søndagsskole og sånn. Men det som skjedde med meg, det var det at når jeg var en kristen, så var jeg ikke opptatt av meg selv. Jeg var opptatt av andre. Første, oi, må befrelse faren min, og befrelse søskene mine, og befrelse bygda mi. Og jeg gikk og snakket om Jesus ute. Det var en nød. Ta her må jeg få tak i. Hva er nøden han var i dag? Jeg er jo ikke nøden, jeg er jo ikke frelse, jeg er jo ikke født på ny. For det er Guds ånd som drar oss ut i det. Og det er så herlig. Og det er Guds kraft. Og har du ikke Guds kraft i dag, så blir det bare ord og dette ned. Det er livet vårt og ordene våre. Og den måten vi lever på, så når folk fra Jesus. Den hellige ånd som bor i oss, det er han som når folk fra Jesus, det er ikke oss. Men lev det livet som omvendelsen verdig, som det står. Og jeg er så takknemlig at jeg kom inn i den siste tida, så har jo ingen litt snakket om det, med forvarmet på den store siste høsten, før Jesus kommer igjen. Det er høst i folkens. Og det jeg vil snakke om i dag, det er innhøstning. Innhøstning, jeg lukker på hjertet mitt lenge, jeg hører veldig mye, og jeg føler meg på mye, og hører om inspirasjon på taler og alt mulig, og jeg er sånn syk alltid. Jeg hører jo ikke på andre, så ingen sier, nei, jeg må ha Guds ord. Jeg hører Guds ord hele tiden, for det er livet mitt, og jeg gjør alt annet. I går var jeg på skirenn, rødhesten ned, 5 minutter brukte jeg på 600 meter. Så jeg er ikke bare å prate om Jesus. Så jeg renner på ski, og jeg spiller handball, volleyball gjorde jeg før, og jeg er med på idretten. Vi må ikke gjemme oss vekk fra bygda vår. Vi må være med på det som skjer her. Men ikke alle som samme kapasiteten, det vet de. Men ta oppmuntret meg, men vi må være der folket er. Ja, og det bærer frukt. Jeg ser at kristne har sett på det her med det. Det er sjokoladekake og lest Bibel. Ja, det er ikke det som livet vårt. Det er ute blant folk. Ja, vi skal etter sjokoladekasse og lese Bibelen her, og kose oss. Men vi må være der folk er, inne i alle settinger i samfunnet. Det er der fisken er. Han er ikke på siden. Ja, han kommer inn her. Mange kommer inn her ut ifra oss. Men da har det kommet så langt at det er noe som drar dem, på grunn av at Guds orm. Jesus lever her, og han drar folk inn. Halleluja. Takk, Jesus. Innhøstning. Godt å se. Og så mye folk oppå dere. Hallo. Det var kjekt. Du verden. Det er bra. Huset blir fullt. Og når det blir fullt, så blir det kanskje 2-3 gudstjeneste på søndagene. Og så må vi bygge mer, Albert. Ja. For at det kommer en tid nå. Det kommer til å strømme folk til Guds menighet. Derfor er det mange hus rundt her i Molde som skal bli fullt. Og innhøstning, det er et veldig omfattende tema i skrifta, fra første bok til siste bok i Bibelen. Og det startet med Noah allerede da. Og Guds løfte om at så lenge verden bestod, så skulle såtid og innhøstning være ved. Det er det dreier seg om, sjelens frelse. Og det står i 5. Mosebok, jeg skal tale om det etterpå, men det står det første gang jeg har snakket om det. Der finner vi Moses befaling til Israels, like før han gikk inn i Kanaans land. Og han ga dem veldig grundige befalinger, hvor de skulle oppføre seg, og hvordan de skulle være i stand til å glede seg over fordelene,
og velsignelse i den arven som Gud førte dem inn i. Og det står i kapittel 11 her. Og vi må huske at israelerne der kom ut fra Egypt, som hovedsakelig, det er et flatt land, og det er relativt lite regn, og vi vet at hovedkilden der, det var fra elva Nilen. Det var fra Nilen. Gosen der i Ødefolkslosen, det var veldig fruktbart. Og i Egypt så har de slike innretninger, vet du hva, her i dag, eller? Vi har sett bilder med tomme stenger, det kalles for shaduf. Det er så dyppet bøttene inn i den, og så dro de opp igjen, og så førte de regnet rundt der marken også. Nå snakker vi, må vi tenke jordisk og himmelsk. Det er samme, alt sammen til lignelser på. Og da hadde de kontroll på vannet på en måte den tiden der. De førte det rundt i Egypt, det vil. Og da svømte de små kanaler, ja. Og så sa Jesus, Moses, han sa til Israel, når dere kommer inn i landet Gud vil gi dere, så er det ikke slik. Det er et land med fjell og daler, og det får regn fra himmelen. Og han sa, dere har ikke noe kontroll over det. Dere kan ikke få vatten når dere vil. Men dersom dere er lydige og trofaste mot Gud, så vil han gi dere det regnet dere trenger. Det var et løfte, det, gamle testamentet. Da skal jeg få regnet jeg trenger. Og løftet i Bibelen, skal lese det her i Moses, det er 5. Mosebok, kapittel 11, vers 13 og 14. Jeg vet ikke om du får det, og jeg har fått det på tavla, jeg skal prøve å få det dit. Nå kommer du å lese litt Bibelverset. Og da står det her, kapittel 11, vers 13 og 14. Jesu navn. Dersom dere nå er lydige mot mine bud, som jeg gir dere i dag, og elsker Herren deres Gud, og tjener ham av hele deres hjerte, og hele deres sjel, da vil jeg gi landet regn i rette tid. Tidlig regn og sen regn. Så du, det du samler i et hus, korn, så du skal samle i et hus, ja. Korn og din most og din olje. Det var flere avlinger, men det legger merke til at det var mye. Det var korn og most og olje Gud snakket om. Og det er bildet på forskjellige ting i Bibelen av det. Og skal vi se her. Og det var det løftet jeg hadde. Dersom jeg var trofast, så skulle jeg få regn. Og ville gi oss det regnet trenger. Og her er løftet i Bibelen, så er regnet nesten uten unntak knyttet til løftet om innhøstning. Det er det. Og vi må forstå at innhøstningen var avhengig av regnet. Og det er det som regel i alle nasjoner. Her i Norge er det slik at vi regner vekk da. Men slik er det ikke sørafær i Israel og Afrika og mange plasser. Det er tørketid. Her er vi årstid. Og det er spesielt i Israel, for egentlig er det bare to årstider. Nå taler vi om Israels folke. Og det er den varme og den tørre årstiden, og den kalde og den fuktige årstiden. Og det er veldig lite vår, og i praksis ingen høst, som du kan merke til. Og gjennom den varme og tørre årstiden fra omkring april til i vanligvis slutten av september, så er det mest å ikke regne i hele tatt. Absolutt ingenting. Og så har du det som kalles tidlig regne. Halleluja. Så kommer først på vintersesongen. I jordbruket så er regnet funksjon å gjøre jorda mjuk. Det vet du som bonde. Det vet de her, for de vokser opp på gard. Nå tenker vi nedi der er tørt, der er det knallar. Nå skal være jorda mjuk, som på den tida er steinhard. Så bonden kan begynne å gjøre arbeidet, så fører det fram til innhøstninga. Det er nedbør i større mengder som dekker hele nasjonen. Da er det skikkelig regn, og det er for å blate opp jorda.
Så gjennom vinteren så faller det sporadisk regn her og der, men det er ikke noe større. Samlet nedbørsmengde for det som kalles senregnet, som vanligvis faller rundt den jødiske påska. Og det er samme påska som er her. Det jødiske påska. Som er den første måneden i det bibelske året som tilsvarer vår påske. Det vil si rundt mars og april. Senregnets plass i jordbruket, det er å få frøen til å spire. Og hvis tidlig eller senregnet svikter, så vil sannsynligvis hele høsten slå feil. Nå må vi tenke litt jordisk åndelig her. Så kommer vi tilbake til det. Så regnet er alltid nært knyttet til innhøstningen. I det løftet som Moses gir til Israel i dette avsnittet, så setter han nettopp de to tingene her i sammenheng. Han nevner også spesielt tre viktige slags grøde. Det er på langt nær alle, men det er kornet, den nye vinen og oljen han snakker om her. Gjennom hele Bibelen, spesielt i Gammeltestamentet, så vil du finne at det er tre viktige innhøstninger. Det er kornhøsten, druehøsten og olivenhøsten. Og det er nevnt, som vi leste her i 5. Mosebok 11. Legg merke til at det er en gave fra Gud. Og Bibelen poengterte at regnet, det er under Herrens kontroll. Vi kan ikke bestille regn. Vi kan be om regn, vi. Men det her var i Gammeltestamentet. Det var løftet, det var loven. Og ta hele løpet gjennom hele Bibelen og gjentar seg også i åpenbaringsboka. Det åpenbares gradvis gjennom hele Bibelen, og regnet er et bilde på den hellige ånd. Og med tidligregnet og med senregnet. Silderegnets tid er ei forbi, og nei. Jesus er den samme nå som før. Om vi åpner hjertens dør. Senregn, tidligregn. Tidligregnet falt på pinsedag. På den første menigheten. Tenk på det. Det er bare, Fader vår, du som er i himmelen. Hellige din navn, kom i ditt rike. Jeg har ikke kunnet ha bedt. Kom med ditt rike. La din vilje skje på jorden som himmelen. Boff, så falt det. Og det var 3000 frelst. Og der fikk Hellige ånd kom. Det tar til tungo. Derfor trodde jeg at folk har vært tullende. Det gjør om det når du blir ivrig for Jesus. Så det er helt normalt. Helt normalt. Det er krafta. Det er to verdener. Vi lever til. Det er gamle verden vi har, og det er nye verden nå. Og nå har vi funnet Jesus, og da får du en kraft. Det er et språk som ikke verden forstår. Men vi må føre mennesker dit, så lærer seg språket. Det er Trams og noen venner her som er fra Ukraina. Vi forstår ikke slag. Vi må lære språket. De er på å lære seg norsk, men de kan bare noen ord i. Så babushka og tek. Ja. Så du ser, vi må lære oss språket. Vi ser det er så gresk for oss. Og sånn er det med det himmelske og det jordiske, det to forskjellige verdener. Jeg tror det at kirkehistorien samsvarer utgytelsen av den hellige ånd med tidligregnet og senregnet. Tidligregnet fant på pinsedag, og det var en verdensvid utgytelse av menigheten. Slik den var den gang. Hva var det da? Hvor mange var det på jorden den tiden der da? 200 millioner mennesker. 200 millioner mennesker, litt over det var det på jorden den tiden der. Jeg tar litt med om det etterpå. Hva var det? Da har jeg en dusj. Og det var liv. Og rører jeg noe røreri, det var 100 år og noe, så var det kamp, og så var jødene spredt fra hele verden. År 70. Og det hunget litt, og så kom islam inn i år 300, og det begyntes det. Svarte djevelens tusenårsrike, sier jeg. Det var helt svart, helt mange tusen år. Det var noe konger og Harald Hårfager og Olav den Hellige, og altså kristne Norge. Ja. Ser dere hvor det vore? Det var et liv, det var tent en gnist.
Og det var litt utgydelse av ånden da. Og det satte prosesser i bevegelse som var ment og skulle lede til innhøstingen. Det var ment det. Allerede så var det ment at Guds utvalgte folk var jødene. Men så forkastet Jesus. Gud har en dobbeltprofeti, det er en plan i det. Så vi hedningene her kunne få møte Jesus. Så alt er i Guds plan. Takk og lov at Jesus var et korsfest de var med seg. Ja. For det var utvalgt, det var jødefolket som var Guds folk. Og så sette gang en ny prosess når Jesus kom og dø. Han kom til jorda. Kom i kjødslignelse for å dø for oss. Det som var gjort i Edens hage. Så barn frukta oppad på treet. Så sa han, nå er det ferdig. Kom til meg. Tro på meg. Så skal vi bli frelst. Og det var så enkelt det for oss at det var for vanskelig å bli frelst. Så enkelt Gud gjør det. Han gjorde det for at en skal ikke dåre, skal ikke få revilsere. Så er du her, så ikke frelst i hvert fall kveien din. Ikke en dåre skal få revilsere. Og du vil ikke kalle det for en dåre. For når en dåre kan ta imot Jesus, så kan du gjøre det. Eller hva du står her, det vet ikke. Gud er god. Og så lenge som det kalles vintertida, så hadde det vært sporadiske utgydelser av ånden i nesten hvert århundre over menigheten etter en annen sted. For det hadde vært små sporadiske drypp. Men det har ikke vært noe større utgydelse over menighetene. Og slik sier tror det, så er jeg også haut om det her. Jeg kan ikke bekrefte det. Men senregnet, det tror jeg begynte rundt 1900-tallet. Tidligregnet, det var da apostlene kom. Så kom senregnet, og nå er vi i den tida. Og det var sakte, jeg kan ikke bevitne det noe. Det var på 1900-tallet, faktisk på århundrets første dag, den 1. januar 1900-tallet, så er det sagt, så begynte det på et vis. Utgjørelsen av senregnet. Og hva for seg er det? Jo, på den dagen så sæs det at det var en kvinne på en bibelskole i Topeka i Kansas i USA. Der gikk det en ung kvinnelig student til bibelskolens lærere, så sa hun at Jeg vil at dere skal legge hendene på meg, slik at jeg mottar en hellig ånd, slik det skjer i det nye testamentet, sa hun. Da trodde ikke det at det skulle føre til resultatet at hun fikk tungetale. Men det gjorde hun. Og hun ba og talte i tunger. Slik brøt det på en måte ut sannheten om dåpen i den hellige ånd gjennom igjen. Og så kom, så de vet kanskje alle, ikke alle som vet det, i 1904 i Azusa Street i Los Angeles. Den utgydelsen av den hellige ånd. Det var da det begyntes igjen. Den hellige ånd var et utgift. Og vi vet i Norge, han bare at reiste dit og Thomas til Norge og historie oppover. Og pinsevenner, det var noe bannlyst helt i dag status snart. Ikke sant? Husker han, Ivar Frast, bare den 27 år siden 28 år. Og vi må ikke høre på det, vi må ikke det. Og så går det med det, vi skal ikke nevne menigheter. Vi må ikke høre det, og ikke alle skulle fortelle meg, og det må passe for ta. Og jeg hører bare på slik, så jeg måtte passe meg ferdig. Og har ikke gjort det, så har jeg ikke stått der i stor i dag. For jeg hører på folk som var salva til Gud, tala Guds ord. Det var ikke om jeg var forsiktig, forsiktig med det. Forsiktig. Passe for menigheter der, og må passe for den. Tenkte jeg, det var merkelig greier. Men heldigvis var jeg ikke vokst opp noe menighet i. Jeg var et frelst en bil på Melhus etter jeg kom fra Gran Canaria. Ja. Så jeg har ikke noe forutinntatt. Jeg bare sa Guds ord og hører på det Gud minnte meg på ting. Og der vokste jeg. Og så begynte jeg å gå i menigheten. Begynte faktisk å gå i pinsemenigheten ganske snart i Molle. Det gjorde jeg. Da Gud visste oss hvem, døpte oss, tillagt menigheten. Var på evangeliesenteret i mange år. Hører på og taler. Jeg fikk biff i meg en gang, takk og lov for det. Det står at vi skal drikke melk, men det var litt tøffe tak. Å få hard kost, ja, men det gjør godt. Så slapp du kanskje, og hvis du fått den kosten, da, så ja, kommer du at kanskje smaker på den neste gang.
Og det var det som skjedde i Azusa-strid. Når det berømte gjennombruddet kom. Og det har vært noe antydning av utgivelsen av Helligånd før. Og det er interessant nok, så det har vært i Armenia på slutten av 1800-tallet. Var det noe der? Men du kan se det slik at senregnet begynte å falle først på 1900-tallet. Og det har vært en besøkelsestid som til syvende og sist fikk innvirkning på hele menigheten. I løpet av de over 100 år så er det gått nå. Så det er grunn ingen nasjoner eller del av menigheten som ikke har hatt eller har en annen overnaturlig besøk av en hellig ånd. Og jeg tror det her er senregnet. Og det er oppfyllelsen av senregnet nå som er her. Og de tror det at det er noe det er til av. Det er 120 år siden nå som jeg har sittet ut. Og det har vel vært der. Og du vet det, hvor mange så ut i frelst generasjoner, særlig i Afrika og Asia og Sør-Amerika. Det er vekkelser over hele verden. Det er kun i Europa og rundt her ikke vekkelser. Og det skjønner vi, for antikristriket. Du kan ikke så frafall og høste vekkelse, vet du. Nei, men det kommer. Ja, vi er tru til de at det kommer. Det er ikke bare tida her, det kommer i trengselstida. Det er da det blir mest. Så kom. Hvem er de som er der? Det vet du, Herre. Det er de som har kommet ut av den store trengsel. Så spør opp i himmelen. Bruden, vi må varme på første bortrykkelsen. Vi kan ikke se til her at når Jesus kommer. Og da må du ha tent ånden din, så den gir fyr. Jeg skal ikke være her når Jesus kommer. At. Jeg vil varme. Jeg venter ikke på noen verdenskrig. Jeg venter på Jesus. Når vi ser tida vår og ser hva som skjer i dag, så trenger vi ikke å snakke mye om det. Men vi ser hva det ligger an. Det er kaos og frustrasjon og intriger her og der og hele, og det bare avtar. Det øker på mer og mer. Halleluja. Jeg tenkte på det at senregnet begynte å falle på 1900-tallet, sa jeg. Og det var en besøkelsestid. Jeg må alltid huske på at i det åndelige så er det som i naturlige. Bildet åndelige, det naturlige livet. Du tenker på bonden nå, han må ha regn, og så kommer høsttid. Og regnet, hva blir det sendt da? Jo, det er sendt med sikte på innhøstning. Den hellige ånd. Og hvis du ikke griper det, så vil du gå glipp av Guds hensikt med livet ditt. Samme hva slags menighet du hører til. Om du er pinsevenn, karismatiker, eller fanatiker, hva du er for noe, det vet ikke. Eller hva du er, kaller det to typer, eller tre, eller hva er det menighet du kommer fra. Det er der som er forstått grunnen til utgjødelsen. Og så er det der som ikke er det. Ser vi hva tid vi lever til i dag? Og der som er forstått det. Nei, der som ikke er forstått det. Jeg tenker på det, for jeg har vært borte litt selv og sett litt forskjellig. Det, med denne små slike grupper. Nei, hvor er det så bra her med? Denne små slike åndelige velsigne meg-foreninger. Det dreier seg om meg. Liksom. Ja, det jeg må bli velsignet. Kjære Gud, velsigne meg og meg og meg. Det er ikke det Gud er. Det er den venn utadrettet. Det er vi som skal være til velsignelse for andre folk. Og det kommer sammen og snakker om kanskje dype eller åndelige sannheter, ja, og veldig dyppløyende bibelstudier. Og så møtes vi på søndag og da møter, og så helser jeg på hverandre og sier, Gud velsigne deg, broder, ser deg neste søndag. Ikke sant? Så går jeg hjem at. Og ellers så har jeg ikke noen innvirkning av betydning på mennesker som er rundt seg. Ja. Det er det. Halleluja. Og så
Er det det andre som har forstått hva regnet er gitt for innhøstninga? Og det gjør mennesker som vanligvis ikke er så høyt kvalifiserte, eller spesielt høyt utdannet, eller intelligente, men det er i hvert fall nok forstand til å forstå at regnet er gitt for innhøstninga. Til å samle sjeler inn til Guds rike, og det går ut og snur nasjoner på hauet. De har ikke mer kapasitet, men de har fått større forståelse hva og hvilke hensikt Gud har. Så jeg vil kraftig understreke, husk at regnet er gitt for innhøstning. Halleluja. Til å samle sjeler inn til Guds rike. Det er ikke gitt for å gjøre det overåndelig eller spesielt velsignet. Det er ikke derfor det. Vi har fått nådegaver her, så vi trenger på jorden. Vi trenger ikke når vi kommer til himmelen. Det er gitt for å gjøre det mer effektiv i arbeidet i Guds innhøstning. Derfor har du fått nådegaven. Der må du søke. Vi kan gå til profeten Jeremia, kapittel 5, vers 23 og 24. Jeremia han refset folk i Israel på hans tid, fordi de ikke var klar over hva Gud var i ferd med å gjøre. Kan vi se om vi leser der? Jeremia 5, vers 23 og 24. Det kom opp av, ja. Men dette folk, Jesu navn, men dette folk har et trassig og gjenstridig hjerte. De har veket fra ham og har gått bort. De har ikke sagt i sitt hjerte, la oss frykte Herren vår Gud, som gir regn i rette tid, både tidlig regn og sen regn. Han som holder ved lag for oss den ordning, han har fastsatt for de ukene vi kan høste i. Ser du det? Det kommer det noen uker, og det vet du som bonde. Denne høsten kommer det noen uker. Det er ikke et år i høsten. Det var opptatt med seg selv og sine egne kjødelige behov. Det var det folket. Det jeg var før jeg var frelst. Og litt etterpå kanskje, av og til. Det må du alle, hvis vi er alle. Nei, jeg skal gjøre det. Nå skal jeg ha det, altså. Det kan vi alle, vi er ikke englene, og ikke vi kommer til himmelen. Så kjødet vil av og til ta tak. Ikke det at vi trenger hvile, ja. Og det var blind og død for det Gud sa og gjorde. Og her er det Jeremia sa det her. Regnet er gitt for innhøstningen igjen. Hva var feilen Israel gjorde? De var klar over at de var helt avhengige av Gud for å få regn. De gikk glipp av Guds plan. Gud har satt et lite skilt over noen få uker der grøden må samles inn. Og han har reservert det til nå. Og så sa til Satan at ta der, du kan ikke få oss av veken her. Vi har satt deg til side for innhøstningen. Ikke måneder, men uker. Du som er bonde og har avlinga, dere vil være enige med meg til det, at det som er den kritiske tiden på året, og den travleste tiden i året, det er tida på året, da alle må være ute, det er innhøstning, folkens. Alle må være ute, det er innhøstning. Og i ordspråkene 10, vers 5, kan vi lese. Vi må ikke være han som er lat og sove i høsttiden og føre skam hos sin far. De kan bla opp dere. Ordspråkene 10 og vers 5. En klok sønn samler om sommeren.
En dårlig sønn sover i høsttiden. Eller dotter. Det står sønn. Det var det jeg snakket om i Gamle Testamentet, at det var sønner og døtt. Mykje, men her var det sønn. Ja, tror du at det finnes i menigheten vår, så far skammes over, altså Gud, fordi vi søv i høsttida. Søv i kirkebenka. Vi sitter og lytter til prekna, vi synger salmer, og er kanskje helt uoppmerksom på høsten som må samles inn. Kanskje det er et par stykker som sitter her i dag, så er det i den kategorien. Jeg vet ikke. Hva er det med han? Husker hva jeg sa om egoismen? Det er en annen side ved saken. Pakket oss inn i egen åndelige goder, oppspilt over sine åndelige gaver med der. Er vi stolt for Gud i Jesu nådegaver? Vi skjønner med det at det er gave vi har fått fra Gud for å bruke det til å velsigne andre. Ja, det er lett. Han taler i tunge, han gjør det, og han det. Tungetal er noe du kan få den dagen du blir frelst med en gang. Det vet de. Jeg var på evangelsenteret. Der var det så oppe, og da var så salva til Gud. Skal fortelle det? En veke etterpå så kunne det gått galt. Vi må lære oss å holde ut og vokse. Så nådegave, det er til oppbyggelse for menigheten som du skal ha for å hjelpe andre folk. Og men vi kan ikke sove når grøden skal høstes inn. Vi kan gå til Joel kapittel 2. Det blir litt, ikke så langt tatt nå. Vi skal prøve å være strukturert i dag. Til og med skrev i dag, det er ikke hver dag jeg gjør. Håper jeg ikke er tørt. Vi sprenger litt mer rundt ellers. Men vi må ha litt undervisning her. Hva vi står an i dag? Nå snakker jeg til menigheten. Du som er født på ny kanskje, og er du ikke det, så kan du få ta imot Jesus. Vi kan komme inn på det på slutten her. Og profeten Joel i andre kapittel, så ser vi det står. Det er fantastisk. Andre kapittel. Vers 1. Nei, 3 med deg i vers 1. Og deretter, sier Joel, skal det skje at jeg vil utgjemme noen over alt kjøttene. Det er sånn Joel den tiden her. Deres sønner og deres døtre skal tale profetiske ord. Deres gamle menn skal ha drømmer, og deres unge menn skal se syner. Ja, også over treller og trellkvinner vil jeg utgjemme noen i de dager. Alt kjød! Det er fantastisk. For du skjønner at i dag er kjølet mye kjød på jorden. Når Paulus sa det her, hvis jeg legger merke til det. Det er ikke bare for pinsevenner her forresten, det er for alle. Ja. Halleluja. Hensikten med regnet, det er at treskeplassene skal fort bli full av korn, vin og olje. Og hva er egentlig motstykket av senregnet da? Det er nesten i nå. Og i første Peter, i apostelgjerningen, så sier Peter, han siterer i apostelgjerningen på pinsene, når han stod her og talet. Han siterte en Joel. Og da sa han, halleluja, jeg synes det er så sterkt i. Han sa ikke deretter, men han sa, i de siste dager, sa Peter, så leser jeg i andre kapitlet, sa Gud, gjennom Peter, jeg vil utgive av min ånd. Litt av min ånd, sa han. Av min ånd, jeg lagt merke til det. Han vil utgive av sin ånd. Av sin ånd. Litt der ånd. Ja, kanskje for at det var bare 200 millioner, så ser det slik. Ja, og så kom en Harald Hårfagre siste av litt. Tusentallet. Hvor mange mennesker var på jorden da? I år 1000 for eksempel. Det var 250 millioner. Ser jeg tenkt litt på det her?
År 1600 så har vi 500 millioner på jorda. Hallo? Ingenting. 1804 så har vi 1 milliard på jorda. Hva er vi i dag da? 8 milliarder. Det er kjød overalt. Og de må nås for Jesus. Ser jeg hvor mye... Og det skjer i hast. Fra 1900-tallet, når det skjedde, tar jeg Susa-stritt. Da var vi ikke en milliard mennesker snart på jorda en gang. Og nå er vi 7 milliarder mer. Det skal skje i hast. Ser jeg befolkningseksplosjon. Og det er mye kjød som skal nås for Jesus. Halleluja. Og alle mennesker er kjøtt. Er vi ikke da? Man skal utsynne noen over alt kjød. Må huske at muslimene så lever jeg her. Skal nås for Jesus der. Det er kjøtt der. Og kinesere og indere. Jeg vil si at tre av åtte stykker er kinesere og indere. Fire, de har Pakistan av. Det er der folket bor. Så det blir en verdensvid vekkelse, folkens. Det er det regnet vi ser nå, og det er det senregnet. Og nå ser vi tegnene på tida. Vi ser verdenssituasjonen. Den som ikke skjer, han må be Gud åpenbare det for han. Så du ser den trøkk 16 i rumpa, så vi ser hva tid vi lever til og går ut og får med det folk til himmelen. For den som ikke ser det, han er blind. Da må vi be Gud gi det åpenbaring, altså. Og der får jeg sin besøkelsestid. Og det er åndsutgydelsen som leder fram til de siste dager. Det blir klimaks. Det blir ikke antiklimaks, det blir klimaks, blir det. For vi venter på en ny himmel og en ny jord, men først skal vi leve 1000 år med Jesus på jorda. Halleluja, da skal vi være fred. Da skal ting, da vet vi hva som skjer i slutten der, da ondskapen skal dukke opp en liten stund. Og så blir det ny himmel og ny jord. Da er alt ondskapen og synden og utryddet til verden. Så nå er vi i denne tidsalders ende, før Jesus røkket oss i sky. Og det er et enkelt utsagn i Matteus vers 13, nei, kapittel 13, og vers 39, skal jeg lese det. Halleluja. Fienden som sådde det er djevelen. Høsten er enden på denne tidsalder. Høstfolkene er engler. Det er denne tidsalders engler. Vi er kommet til den siste høsten. Og nå reiser Gud og folk. I denne tida her, vi skal både så og høste og varme. Vi skal få se det snart, at vi skjønner ikke hva som skjer. For når Gud griper inn, så det begynner å skje. Du vet, når du vekker asylsatsstilt, kan vi snakke om, så vet vi når det er skolevekkelsen bort i USA nå, det skjer, det er bare folk blir frelst. Og det er bare, du sier kake, så blir folk frelst. Ikke sant, de bruker å si det. Når det er vekkelse, vet du, så da er ikke du som er i kontroll, det er Gud som ser, og du skjønner at, hallo, ta her ikke noe med. Det er Gud. Så kommer. Og jeg tenker på det. Og hva... Ja. Det må huske på det, folkens, at vi er i tidsåndens ende. Og den skal ikke være evig. Det er bare en kort stund. Og hva er reaksjonen din da? Sier at du, sier du, priset være Herren. Gjør du det? For når tidsalderen her, vi ser hvor det er kaos, og det blir verre. Det vet vi. Det er kort. Men den gode nyheten, det er at den skal ikke være evig, sier jeg. Det går mot klimaks. Og så det står, høsten er enden på denne tidsalder. Og så kan vi gå til Jakob kapittel 5, og vers 7-8. Jeg kan ta med det, vi er snart ferdig nå. Hvis de greier å stoppe. 5, 7 og 8. Det er tålmodighet i lidelse, står i overskrift her på meg i det her.
Vær tålmodige, brødre, til Herren kommer. Se, bonden venter på jordens dyrebare grøde. Han venter tålmodig på den, til den har fått tidlig regn og sen regn. Vær også dere tålmodige, og styrk hjertene, for Herrens komme er nær. Vi må stå sammen i den siste tida her. Vi må være tålmodige. Og det er vi. For nå snart skjer det, som vi trenger ikke å ha så grusomt, men enda tålmodig. Og vi må være en vente på Herrens komme. Og uansett hvor mye bonden lengter etter høsten, så vil den ikke skje for tidregnet og senregnet talt. Det er sant. I det naturlige, og det er også sant i det underlige. Og det er tre ting: senregnet, innhøstningen og grøden og Herrens komme. Bruker jeg fingrene her? Og det er viktig at menighetene og hver enkelt kristen oppdager hensikten med regnet. Og er utrustet og lydig og går ut i åndens overnaturlige kraft og dens gaver. Så er det mulig, tror jeg, i løpet av 5-10 år, så vil flere bli frelst når tida så er da, enn det som har vært i menighetens tidligere historie. Det er det vi skal få oppleve. Kanskje ikke Jesus kan komme i morgen, men jeg tror vi skal ha en utgjørelse, og vi skal få se at det er høsten, for Gud vil ha med seg bruden av. Men det kommer folk etter, folkens. Men det kommer til å bli en eksplosjon hvis vi innbyr oss for Herren og er pålogget. Kanskje Gud må tale til oss. Kanskje han må tale til oss. At vi gir oss over til Jesus og blir bevisst den tida vi lever til. Og jeg tror med det nå, ordspråkene sier det at uten åpenbaring blir folk tøysløse. Ja, de blir udisiplinerte. Det er det vi er. Udisiplinerte. Og det som gjør oss disiplinerte, hva er det da? Det er visjon. Visjon. Hva slags visjon har du i livet? Er det bare å suse hjemme, og suse på et møte, og suse hjemme, og så glemmer vi resten til veken? Eller er vi disiplinert hver dag? Jesus, bruk meg i dag. Jeg treffer en mann, dame, på tale om Jesus. La jeg være med i arbeid i menigheten. La jeg være med å nå folk fra himmelen. Visjonen min er at folk skal bli frelst. Og jeg er egentlig evangelist. Jeg er mye annet kan være. Jeg kan være lærer av ikke det, men jeg vil like best å fortelle om Jesus. For det er så mange som ikke har hørt om Jesus. Og det er en ting. Men du må fortelle dem veien til Jesus. Hvorfor de må ha Jesus da? Ja, det er henne barnetrua mi. Ja, jeg har barnetrua mi, ja. Vi må ta imot Jesus som vår Herre skal vi til himmelen. Det er det det snakker om. Og det vet mange ikke. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg skulle det. Jeg skjønte ikke her. Jeg var oppvokst på søndagsskolen, og jeg tenkte, ja, trodde på Jesus, men jeg forstod ikke det at jeg måtte ta imot det. Og for andre så trodde jeg at livet jeg skulle ikke ha for i 80 år, for det var verdens tristeste liv. Det er ikke oppfattet jeg der kristne den tiden jeg vokste opp. Da fikk jeg se det at å ha Jesus i hjertet, det er det som var livet. Det var da livet startet. Det var da livet begynte. Og vi vet at disiplinen, nå er det vært Holmenkålreng, og vi vet idrettsfolk da holder på. Ta for eksempel idrettsfolk, for å nå sine mål, så må de i praksis ha den hardeste disiplinen, og det er bare for å nå en forgjengelig krans. Så det står om i Bibelen. Ja. Og det gjelder også hva de et, og hva de trener, og hva de søv, avholdenhet, mentaltrening og mye mer. Og hva er det som gjør at det holder ut da? Jo, det er visjon det er. I verden er det visjon. Man tenker ikke hva det offrer for å vinne til 5 miler og 3 miler. Og tenker jeg. I 30 år har jeg gått på ski, jeg har gjort noe annet. For å vinne en uvisselig krans. Ikke det jeg er glad i idrett i. Men du bare sammenligner meg med som kristne. Ja, det skjever rundt. Jeg er nede på beina. Liksom, går og, ikke sant? Vi må bli fylt av Guds ånd. Så vi kan... Ja, i nød for folk rundt i Norge og i verden og i bygda vår.
Det vi kan gjøre er å vitne om Jesus og fortelle. Ikke bare være på beina. Ikke sant? Bare litt står og vagle. Vi må være kraften våre på. Ja, tenkt for Jesus. Og da blir det. Og det er visjonen om det. Og det samme det gjelder for oss. Så halleluja, sier jeg bare. Vi må bare regne med at Gud gjør store under i dag, og jeg vil være med på det her siste. Jeg vil være med på siste reise, for Gud har sagt det. Vi må trenge oss på Guds rike, står det. Ikke Gud sier, ja, kommer. Ja, jeg ber meg bønn, jeg blir frisk, ja, hvis du vil, Gud. Nei, treng det på Guds rike. I dine sår har vi legedom. Jeg skal bli frisk. Jeg vil ha tungetale. Jeg vil ha ondskaver. Jeg vil legge hand på syke, jeg skal bli frisk. Du sagt det i ordet. Kjæringen gikk der, og damen i 1900-tallet sa, legg hand på meg, for jeg vil ha så det står i Bibelen. Så. Og så fikk hun tungetale, og det har ikke det læreren på bibelskolen regnet med. For det var ikke noe mye til det en tid der. Det var sett på som en slik avviker, hvis du tar det i tunge, kanskje den tiden der. Men det står om i Bibelen. Det er Bibelen som Jesus taler. Det er et gave som Gud gir oss. Det er et himmelspråk som Gud gir oss. Og derfor så vil jeg avslutte med dette her. At nå skal vi trenge oss på Gud i dag, og jeg kjenner på det. Jeg vil be, hvis du sitter i dag, og kjenner på det, at du mangler den kraften der. Og spør, Gud, jeg vil ha det. Jeg vil ha noen kraften her, for du trenger henne i dag. Og Hedvigsen skal få komme frem her. Og jeg vil be færre spørsmål til at jeg har med salvolje. Og jeg stilles opp, jeg skal bare ta en dråpe olje på og si at bli fylt av Guds kraft, bli fylt av Hellig Ånd. Og vi er jo ikke åndstøft, så skal du komme frem her nå hvis du vil være med på dette her. Du som kan gjøre det. Og du som ikke kan komme frem, skal komme nå og salve ditt hode med å legge og be færre. Skal bare enkelt, skal ikke be noe. Bare dusje i Hellig Ånd. For Gud er midt iblant oss. Og du som er åndstøft, så jeg kjenner at du har kraften i. Du trenger ikke komme frem. Men hvis du føler at nå er det noe nytt, så skal jeg gjøre det. Så halleluja. Gud er god. Ja. Åh, mitt barn, vær ikke gjenstridig. Min ånd er her midt iblant dere. Jeg har hørt hva som er her i dag. Jeg har sett deg. Jeg vet hva du lengter etter. Du lengter etter min kraft. Og den kan du få i dag ved å påkalle meg. Jeg har kallet på ditt hjerte. Jeg har utvalgt deg for å bruke deg, mitt barn. Men jeg vil fylle deg med min ånd. For det er den jeg vil ha. Jeg vil ha min kraft. Og jeg er ordet, og jeg gjør hva jeg vil med mitt ord, for jeg er Herren. Men i dag skal du få kjenne og smake det du har lengtet etter i lange tider, mitt barn. For jeg er midt iblant dere, og det skal komme frem dere som kjenner på min kraft i dag. Jeg har talt til dere, jeg har talt til dere i dag, og dere skal få kjenne at jeg er den jeg er, når dere søker meg av hele deres hjerte. Kom til meg, alle som strever og tungt å bære, og jeg skal gi dere videre. Ikke vær gjenstridig. Jeg har kalt på dere mange ganger. Jeg har kalt på dere mange ganger. Jeg kaller dere igjen, mine barn. Vi er inne i siste innhøstningstider, og jeg kommer snart. Jeg har sagt det i mitt ord. Hvis du ikke ser, så kan du gå til mitt ord. Og jeg har skrevet det som skjer i dag. For jeg er Herrenes Herre, kongenes konge og legenes lege. Og jeg er også kommet med legedom for deg, mitt barn. Jeg skal blåse på deg i dag, så du skal få kjenne at min kraft skal helbrede deg fullt og helt, mitt barn.
Jeg er lyset. Jeg sendte min sønn til jorden for at du skal bli frelst, mitt barn. Det er derfor jeg kom, for at lyset skulle skinne gjennom deg. Jeg kom for at alle mennesker skulle finne mitt lys. Men jeg ga dere en fri vilje, og jeg vil tenne lyset i den som tar imot meg, for jeg er lyset, og der ligger kraften. Og i meg har dere fått alle min fylde, og det fullendet i skrøpelighet. Så kom til meg, bøy dine knær og kall på meg, mitt barn, så skal jeg gjennomstunge deg med min kjærlighet og min kraft. Og du skal få se at jeg er den sanne Herre, som du har sett og hørt om i mange år. Men du har stått og kikket fra utsiden. Du står på sidelinjen, mitt barn. I dag er din dag, for jeg er Herre din Gud. Jeg skal gi dere kraft. Jeg skal fylle dere med visdom. Jeg skal gi dere munn, så dere kan bære fram mitt ord i denne tid, i denne by, i dette distrikt, i dette land. For min vind er her. Jeg kommer til å blåse den over Norges land, over Europa, over hele verden. Og dere skal få se at det er jeg som styrer vinden. Og det er jeg som styrer senregnet og tidligregnet, som jeg sendte før. Men nå er tiden da jeg vil øse dem i bøtter og spann over mitt folk. For nå kommer jeg og vil ta dere til meg. Så vær bare frimodig, mine barn. Jeg elsker dere, jeg har utvalgt dere, og jeg vil være med dere til den siste dag før jeg kommer og henter dere, mine barn. Amen.